snill. En. Og der har jeg ikke noe med pokeball. Ja, samme her. Ta bildene da. Se her det. Jeg fant en mute. Eller hvor man uttaler det. Det blåser litt. 367, det er ikke det høyeste, men det er greit. La oss bare ta den der. Og 1, 2, 3. Yes! Dette er bra. Se her, 635. Og jeg brukte jo så klart Berry. Yes, dette her er en ultraball. Spørsmålet er om jeg får takene. Det er noe annet da. Fordi jeg pleier å ha uflaks. Vi traff den, som dere så, og forhåpentligvis så får vi den da. 1, 2, 3, ikke opp ut. Nice. Jeg tror det er den største skilpanen jeg har hittil. Så det her blir nice. En Magnemite i 101, så det var ikke noe å skryte over. Men jeg tenker sånn at nå er det litt lys der, men jeg prøver på å få tak i denne her. Kom igjen nå. Der ja. Men denne gangen her så slapp jeg å sløse mye på den, og det er jeg veldig glad for. Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg står i Frognerparken, og det første jeg har lyst til å ta er en kjeller. Denne kjelleren er i så mye som 101 kommet på. Ok. Greit nok, vi har ikke så veldig mye pokeballer, så jeg kan ikke bruke så veldig mye forsøk på det her. Vi treffer på første forsøk noe som er positivt. Nå har jeg ikke sagt det så veldig mye positivt, men nå sa jeg i hvert fall det. Og jeg fikk den, så la oss følge Benjamin spille sin rute. Og 110 XP, det er innenfor, men denne her er så lav at jeg ikke gidder å ta den. Men la oss prøve å gadde denne pokestoppet her, fordi jeg trenger pokeballer. Jeg fikk én da, og én med potion heal, så det var ikke noe å skryte over det. Zubat? Nei takk. Nei takk til Zubat. Er du glad i Zubat da, Benjamin? Zubat er helt ok egentlig. Jeg synes alle bare hater Zubat litt for mye. Vi liker ikke Benjamin. Han sa nettopp at Zubat er bra. Jeg sa ikke bra, jeg sa helt ok. Så vi bytter kompis vi. Halla, Kristoffer. Zubaten? Stakkars Zubat. Ja, men Zubat er bare stygg. Du mobber. Vi tar en 44 Drowsy. Mye bedre enn en Zubat. Mye, mye bedre. La oss ta og... Det er bom. Jeg bommer, altså. Ok. Vi prøver igjen. Nå har vi brukt veldig mange forsøk her. Man var for få... Hva heter det? Lys. Lys. Og vi fikk jo Stardust, så det er greit. Vi tar bare og transfer den her. For det er i hvert fall bedre enn å beholde den. Og en Odish. På løren her. Det er en Odish, og en Odish, det er jeg glad i. Så la oss ta den Odishen i 754. OMG! Det var ganske greit. Hvor høy var din? 574. Jeg fikk den forsøk. Det er nice. Nå kan du se en sånn dobbeltskjerm. Nei, du ser ikke det da. Men 110. Hva med deg, Benjamin? Nei, 206, altså. 206. Men jeg har Benny 847 fra før. Benjamin er jo 30, og han har veldig høye Pokémon. Nå fikk vi egg også. Og jeg vet ikke hvor høy det er. Jeg håper det er 10 km egg. Jeg tviler på det. Det var nok en 5 km egg. Der dukket jo opp skilpadde og en Kingler. Kingleren er i 1131. Og jeg har ikke så mye pokeballer, så vi tar og bruker en vanlig pokeball da. Samme hvilken level jeg er i, så ikke kom og... Ok, vi prøver igjen da. Vær så snill, vær en snill Kingler, hvis ikke så... Ok. Vi prøver igjen Berry da, for jeg har veldig mye Berry, men det er det jeg har. Så nå bommer jeg skikkelig her, altså. Der da. Endelig. Vi prøver igjen da. 1, 2, 3. Nei. Ikke sikkert. Dette kommer stikk av, jeg lover det. Nice cast, det betyr at jeg får den, ikke sant? Nei. Jo, nå får jeg ikke den, men du sier det, Benjamin. Nå kommer jeg til å hoppe. Nei, jeg fikk den. Nei, jeg fikk den ikke. Og nå fikk jeg den. Endelig. Det var på tide. Derfor gikk ikke jeg tatt Kingler, fordi jeg har så uflaks med den. Vi Jinx har ikke fått noe med, men vi kan ta denne skilpadden i 65. Den var lav. Vi trapp på første forsøk, men spørsmålet er om jeg får den. Det er en annen ting. Den hopper ut. Ok, den hopper ut. La oss bruke mer Berry. 140 Berry, det er mye. Men nå har jeg bare 13 pokeballer igjen, så
Jeg har en liten følelse av at jeg kommer gå tom for pokeboller før jeg blir ferdig med denne episoden her. Så vi prøver ett forsøk til på den her, hvis ikke så gir jeg opp. Oi. Kom igjen, vær så snill. Hopp! Great cast! Oh yeah, great cast! En, to, tip top, hashtag tommel opp. Ah, yes! Jeg fikk den i 65. Nå må jeg ta og gadre litt pokeballet, fordi jeg trenger pokeball. Der fikk vi ingenting. Ok, takk for den. Pokemon Go. La oss prøve å ta den her da. Der fikk vi i hvert fall én pokeball. Da har vi, hvor mange har vi igjen? Da har vi 11. Så 11 forsøk har jeg. Så skal vi gå og prøve å catche den der pokestoppen der borte da, Benjamin. Her, kan jeg få sitte med deg? Hvem spørte? Jeg, du? Alle sammen. Ja, bare ta bilder der, hvis du vil. Jeg skal ha det for evig, jeg skal ramme det inn til det. Jeg fikk en Venonat i 690, sånn dere så var det folk som tok selfie. Det er ganske hyggelig å møte linseluser da, som da følger med kanalen og støtter og gir respons. Det er alltid veldig hyggelig å møte dem, så hvis dere ser på videoen, hyggelig å møte dere. Vi prøver å ta denne her vanlige Venonaten her, eller hårball, sånn Ellen pleier å si. Ok, og så stikker den av. Ah, damn it. Ok, da går vi videre. Hallo Kasper! Hei hei, hvordan går det? Hallo Kasper! Yes. Hallo. Kan jeg si hallo? Skal vi se, vi kan ta... Men nei, jeg har lyst til å prøve å få den pokestoppen her først. Før vi tar og se... Skal vi se om det er noe spennende. Vi har gått den ruten her, vi kan jo prøve den nå. Ja, hva var den i 1000 og et eller annet var den i? Jeg er litt usikker. Å, jeg fikk i 10 kilometer. Jeg er en god youtuber. Tusen takk! Jeg fikk yngre. Ja, det er pris! Jeg elsker deg. Hyggelig! Slemsomt. Ingen liker Martin, sier jeg. Martin. Ingen liker Benjamin. Jeg lever 27. Ja, da går vi midt i gresset. Her var det sirkus eller teater for en uke siden. Nå har de tatt det vekk. Jeg husker når jeg var litt yngre, så jeg på et teater som het Jungel... Hva heter Hugo etter alt, tror jeg? Nei, det var der... Jungeldyre Hugo, var det det het. Tusen takk til deg, Kristoffer. Tusen takk. Her har vi pokestopp. Nice. Det snurrer, og her får vi en great ball, en vanlig pokeball. Det er nice, og det er jo en drawsy her. Skal vi ta denne drawsyen her på vei? Nå er det litt mørkt. La oss skue opp litt iris. Skal vi se. 1, 2 og 3. Der. Så, 14. Jeg klarte ikke ta denne her, så vi går videre. Ja, det er... Nå går vi litt rundt omkring her. Vi har jo aktivert en 2 kilometer egg da. Grunnen at jeg har, som du sier, mye 2 kilometer egg, veldig mye 5 kilometer egg, så har jeg også en 10 kilometer egg. Så la oss se om... Hva skal du? Kan jeg ta den til selv? Ja, det var veldig fint. Ja, det var bedre. Det var veldig bra. Skal vi se, det skal være en ratata, en skilpadde, en niduranodes. Nei, det var skilpadde. Det er skilpadde. Gi meg en høy nå. Vær så snill, gi meg en høy. Er det en 35. Ok, 35, vi snurrer. Det er en gul sirkel. Håper jeg har mindre enn 35 da. Ja. 83 watt, og så har jeg en. Det er høyere enn min i hvert fall. Men hvis den hopper ut, så tror jeg ikke vi tar ett forsøk til. Nei, vi fikk den. Jeg ville ha meg. Nei, det er min nå, så nuslig. Men sorry, skilpadde. Vi sender til professoren for å få candy. Man går, og hittil så har man ikke funnet så veldig mye. Det er jo en skilpadde som er et eller annet i nærheten der. Det er nok i gang en Zubat og en Hypno, fuck. Der, spawnet opp Hypno, ja. Se her, dere. Hypno er en i 1303. Så det er grei nok, Hypno, det. Vi bruker en Berry, og vi bruker forhåpentligvis en Great Ball. Hvis jeg bommer på den her nå, så er jeg egentlig... Har jeg litt problemer, men jeg tror jeg bommer. Nei, ja, det gjorde jeg. Snill. En. Og der.
har jeg ikke mer pokeball. Ja, samme her. Ta bildet av den da. Som dere så, så hadde jeg ikke mer pokeballer igjen, men sånn skjer, og derfor avslutter jeg denne episoden her. Tusen takk til deg, Kristoffer, at du holdt følge med meg. Bare hyggelig. Og så har vi møtt ganske mange folk også på veien her. Det er veldig koselig, det også. Og ja, jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tomme opp, så kan jeg si kommenter nede i kommentarfeltet. Hvis det noe du lurer på, og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi da kan du bli en del av linseluser. Hæ? Så snakkes vi til en ny video. Hopp, hopp!